Denne sykkelstien har folk på padlene og klovning ventet lenge på. En smale, svingete og uoversiktlige vei har ført til at mange unger her har blitt kjørt eller tatt bussen. Så det føltes helt på sin plass at åpningen ble markert med både snorklipping og skolekorps. I dag feirer vi i skikkelig sånn veiåpningsvær med hagl og sludd og hva som helst. Blide unger. Dette har hun ventet lenge på, så nå er folk oppe på padlene veldig glad. De er kjempeglade, og padlene, grunneigerne, naboene, hele Førdalsbygda til Tysværvåg tror jeg har ventet lenge, i mange år på denne dagen. Lenge før 2010, når vi begynte å snakke om det, og så har vi prioritert dette og fått dette inn på handlingsplan, og så er det fylket da som har realisert det. Vegvesenet er godt fornøyd i dag, til tross for utfordringer underveis. Nei, de største utfordringene lå nok ord med oss og så velge de rette løsningene når vi hadde ustabile masser og sånt, og holde fokus på det i byggeperioden. Så de har måttet skifte litt av vei, gammel vei som lå på litt jord og sånt på en by, og fikk litt arbeid med det. Og så er det jo det at man har hatt sprengning høyt inntil hus og så videre. Og så er det smal vei, så man må plage trafikantene og beboerne litt for at, før det blir bedre. Og 900 meter sykkelsti til 33 millioner er verdt hver krone, syns fylkesordføreren. Dette fører til at det blir tryggere for både unger og voksne å sykle og gå. Og det er jo et mål i seg selv, både at det skal bli trygt og at flere skal ta bein og sykkel fatt. Så et veldig bra prosjekt. Så da er 33 millioner vel verdt? Det er det, og du kan si det er viktig for barn som skal til skolen. Men nå har en også en sammenhengende gang- og sykkelvei herfra og til Haugesund og Karmøy. Så nå kan flere legge sykkelturen på søndagen og til større deler av regionen på en trygg måte. Så det er et veldig bra prosjekt.